Ok, og Lisbeth på sin første tur på vei mot Steinmoen. Oi, ja, der traff på veien, gitt. Vet du hva, Lisa? Du er så heldig at du faktisk ble filmet nå. Det er kult. Ja, snakk til kamera. Hva du vil si til kamera? Til studio, kanskje? Nei. Da må vi. La oss gjøre det igjen. Hei. Ja, det vil jeg gjøre igjen. Ja. Her er først nablet Steinmoen, som er død og flott vei. Så vi er nok bedre på store siden av Bertil, som er litt så mange. Ok, da skal vi høre på vannet og se litt som kanta, og se om det er noen kjenninger der. Nei, vi bare går ned i løypa. Der. Helt studio.